Mày đi lượm. Vô cái đẹp bơi đi lượm. Vô anh cái đẹp bơi nè. Vô bố xin đi lượm. Vô bố xin đi. Bra Lukas, kom igjen! Prøv å vride deg imot han igjen. Der ja. Pass på halsen. Der ja, så passe. Hopp, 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 hopp. Jeg tror jeg sikkert skal på pallen. Jeg sikkert skal på pallen og bildet. Ja, det må jeg. Ja.